Co, pomora? Jedę. Kan du starte den her da? Ja, ganske. Dette var den verste bakken. Det er alltid, igjen, du bruker kløtsjen veldig mye når du kjører en duro. Da filer du på kløtsjen hele tiden, og så ser langt frem. Ja. Bakke. Ja. Nå sto jeg igjen litt av en bakke. Ja, ja. Problemet er det at dette er cross-sykkel, vet du. Mm. Og min sykkel har lavere, saktere gir. Ja. Så den sterkere fordi at du kjører veldig mye sånn opp og ned på en duro.
da. Her, det som er trikset her nå, vekten veldig godt bakpå, og masse gass, og så litt annet clutch. Så starter, så kommer det opp. På brillene dine? Ja. Og så snur du meg og setter dem bakover. Så lenge ikke du ligger rett bak igjen, så kan sprute høyt inne på deg, så går det fint. Ja. Sånn. Får du starte den her, skal jeg komme opp med min sykkel? Jeg kan prøve å starte. Så putter du bare bortover. Problemet her, det er fordi at du har en cross-sykkel og ikke en enduro-sykkel. Så er den så høyt gire at ja.
å stå. Ja. Det går fint, det. Hold på frambremsen din. Kommer ikke å slå deg. Hjelper deg. Sånn, ja. Takk. Sånn.